Så til hockey og lokaloppgjøret mellom erkerivalene Sparta og Sarpsborg og Stjernen i helga. Når de møtte hverandre i Sparta Amfi, var det mange følelser i sving. Hjertet banker, vet du. Sport! Ah! Skjønner du? Med nervene i helspenn var det lett å føle kjærligheten de hadde til laget sitt på lørdag. For Sparta og Stjernen møttes til lokaloppgjør. Du skal huske på det, gutten min, at det er like stor kjærlighet på begge sider. Og vi blør på laget vårt. Her skal det vinnes, og vi skal vinnes etter tre perioder.